Så kan vi ta oss og lese litt ifra Bibelen og fortelle litt grann her. Det er alltid spennende med bibelhistorie og skildringene. Og så har vi tegnet, eller gitt et sånt tema, Guds ånds gjerning. Og da har jeg lyst til å gjøre på den måten, på en måte å la Bibelen fortelle hva som er Guds ånd, sitt varemerke og gjerning og oppgaver, i gjennom de fortellingene som vi finner i Bibelen. Så da gjør vi oss kjent både med en fortelling, og samtidig så drar vi ut og streker under de sanninger og de gullkorn som vi finner i de fortellingene, som er aktuelle for oss alle den dag i dag. Så dette der er egentlig veldig fint da. Og da skal vi gjøre også disse minutterne vi er samlet også her i fortsettelsen denne formiddagen. Jeg har lyst til å være litt grann i 1. Mosebok, kapittel 24. Og i går så tok vi på en måte den fortellingen, eller den ene skildringen som var knyttet til Ester, og når hun ble salvet som til dronning i det persiske riket, og de sanningene knyttet til da, og da vi ser Guds ånds gjerning med ja, alt er sånn da, jeg skal ikke nevne dette. Men også i 1. Mosebok, kapittel 24, da har vi denne fortellingen om når han har tjeneren til Abraham, skal reise av sted og finne en kone til Isak. Ha? Det er mye løye tema, du. Her er det en som mangler kone. En sånn tematikk på en måte, og ja. Vi skal lese litt. Dette kapitlet er egentlig veldig langt. Det er 67 vers. Men dette er egentlig også veldig fin lesning. Ta fram Bibelen senere, enten i dag eller disse dagene vi samler, eller sommeren. Så les de der skildringene der. Det er så fascinerende på så mange måter. Og hvordan Gud omsorgen har, og mange ting der. Sånne små detaljer som også er fint å ligge merke til. Så ser vi også Guds ånds gjerning, Guds omsorg, hvor han ligger tingene til rette. Ja. Skal vi ta og lese litt helt ifra vers 1 i dette her kapittel 24. Så kan vi, og noen vers der da, og så gir vi da i Jesu navn. Abraham var nå gammel, langt oppe i åra, og Herren hadde velsignet Abraham i alt. Da sa Abraham til tjeneren sin, han som var den eldste i huset hans og rådde over hele eiendommen hans, «Jeg ber deg, legg handa di under hofta mi, så vil jeg ta deg i eid ved Herren, Gud over himmel og jord, at du ikke skal ta til kone åt sonen min, en av døtrene åt kananerene, som jeg bor i lag med. Men du skal fara til mitt eget land og til mi ett og hente en kona til Isak, son min. Tjeneren sa til han, men om nå kvinner ikke vil følge med meg hit til dette landet, skal jeg da føre sonen din attende til det landet du er kommet ifra? Abraham svarer, vakta deg vel for å føre sonen min attende dit. Herren, himmelens Gud, som tok meg bort fra huset åt far min og fra fedrelandet mitt, og som taler til meg og lover meg med eid og sa, «Dette landet vil jeg gi deg og etter deg, han skal sende engelen sin føre deg, så du kan hente en kona til sonen min derifra.» Så jeg da skildrer helt i starten på dette her kapittel 24 her i 1. Mosebok da, hvordan denne tjeneren og Abraham de har vært enige om en avtale. Og den napper vi borti her da, og med eid, og måten den gjorde avtalen også på da. Sant? At du må reise til heimlandet mitt, der som jeg kom ifra, Mesopotamia, eller Ur i Kaldea, og finne denne her kona til sonen min. Du må reise ut ifra Israels landet. Og jeg vil tro at Abraham og dine tjenere, da de hadde teltleiren sin og heimen på den måten der, da,
At det var i den sørlige delen av Israel, i Beersheba, eller Negevørkenen, der som Abraham ofte vandret, og skulle ta da denne returen til Ur i Kaldea og finne da denne kona til Isak. Og hvordan gjør da denne tjeneren da? Jeg tenkte, hva ville jeg ha gjort? Sant? Jeg ville jo gjerne da pakke en koffert og tatt med et bilde til Isak. Om jeg så tenkte jeg da litt sånn kjapt da, enkelt. Men jeg skal si at denne tjeneren her, når han tek ut på denne reisen, så gjorde han da noe annerledes. Og nå bare forteller det og skildrer det litt grann da. Han tok med seg 10 kameler og leste opp på disse dyrene her med alt. Han tømte sikkert garderoben til Sara og seifen til Abraham av gull og dyrebare og kostbare ting og kremer og salver som stod der på badet til Sara og alt dette her og tok det med og 10 kameler og la ut på denne reisen. Var det nødvendig å ta med så mye pø? Hva med en kamel, eller sant? Hva er dette der uttrykk for? Det er egentlig uttrykk for at den som jeg skal finne en kona til, han er en rik brudgom, en raus brudgom. Det er egentlig, og når han da kommer hele 10 kameler, hvor mange kameler var det ikke da at hjemme? Og bare da å ha en kamel var jo egentlig uttrykk for at her var det rikdom og velstand. Men hva da med 10 kameler, sant? Og det er på en måte de tingene der som ligger og i kortet her, når det har vært gjort på en sånn måte. Så var det egentlig uttrykk for dette her, at dette er en rik brudgom. Det står nok i Bibelen når de ligger ut på en reise. Vi leser det jo bak i bagasjerommet, og så tar vi løs, eller fyller det i kofferten, og så videre. Men i Bibelen står det mye også om dette her med å reise, og det står blant annet litt om å reise med kamel, og hva de har på kamelen. Jeg kan bare ta det med, siden vi kan si det inn i denne sammenhengen her. Da. Det står i Jesajas boka, profeten, og kapittel 30, og så står det der i vers 6. Da står det om å føre godset sitt på eselryggen, så det kan være hammer og spiker og den type ting, og skatterne sine på kamelpukler. Så det var da og denne tjeneren til Abraham la på kamelene godset og de kostbare ting på denne reisen her da, 10 kameler. Vel, en annen ting skal du legge merke til under denne her skildringen eller denne reisen, da er at denne tjeneren her, han ber til Gud. Han involverer Gud på denne reisen han skal ut på. Og da synes jeg det er et veldig fint trekk å legge merke til. At dette her er jo en veldig gammel fortelling. Men han gjorde det egentlig ganske enkelt sånn. Den reisen han nå skal ut på, og det oppdraget han nå har fått, det er å folde sine hender og be. Herre, vil du være med meg? Vil du verne meg? Du vet om det som ligger framfor den neste kilometeren. De neste, ja, det er veistykke og batje og sving. Du vet, det er å gjøre det på den måten der. Jeg har hørt deg som sier da når de setter seg inn i bilen eller på bussene, så ber de om at Gud må verne meg på veien. Sånn enkelt på en sånn måte da. Men sånn gjorde egentlig denne tjeneren da. Og da står i vers 12 her da, i denne her første Mosebok 24, da står det: «Å Herre, du som er Gud åt Abraham, Herren min, jeg ber deg, la det lukkast for meg i dag, og syn godleik
godleiken din mot Abraham, Herren min. Han ba når han reiste, han ba òg når han kom fram, òg til dette her Mesopotamia og dette her området her. Og det som jeg gjerne med òg kan ligge merke til da, det er at var det dekning? Sant? Hører Gud òg i Mesopotamia? Er ikke bare i Israel, eller? Er det under å være på liksom den rette plassen for at Gud skal høre? Var det dekning? Det er jo et sånt uttrykk som vi ofte bruker. Det er av og til sånn at vi får høre da at enten man sitter kanskje på en spesiell plass, eller være spesielt konsentrert, eller ja, sånn meditasjon opplegg, liksom for å finne den rette frekvensen, så kan gjerne Gud høre, eller sine guder, eller hvem den måtte være sånn da. Vi kan i alle fall si da at å be til alle ulike guder, eller hva den måtte, der er det i hvert fall ingen dekning. Men når denne her tjeneren her, og så viser oss egentlig det ganske enkelt sånn, det å be til Abraham og Isak og Israels Gud, til Bibelens Gud, til verdens frelser, der er det dekning. Han hører, han ser, han registrerer. Han har fått med seg veistykket og reiser og oppdraget han skal ut på. Sånn er det også med deg og meg. Og sånn gir denne her tjeneren da, på denne måten her da. Så ligger han tingene i Guds hand og ber om å få være i Guds ledelse og plan. Så han kommer fram med tanke på oppdraget her da. Han er kommet til en brønn, og han vet at her er det mange i denne byen der som kommer ut for å hente vatten og så videre. Og så ber han egentlig også om at hvordan skal jeg få kontakt med ei kvinne? Han som mann, han som fremmed og så videre, og skal formidle dette her oppgaven sin også da. Sant? Hvordan skal jeg gjøre dette der? Og så ber han egentlig om at den kvinne som ser at han seter, eller han spør også om å kunne få noe vatten, at den kvinne tilbyr han vatten. Men ikke bare han, men også alle kamelene. Da synes det var noe drøyt, men han ba egentlig slik. Skal vi lese da litt? Der står i vers 15, og bare napper vi litt bort i dette her da. Første Mosebok 24, 15 her da. Og det hende at før han hadde talet ut, «Sjå, da kom Rebekka ut med ei krukka på skuldre.» Hun var dotter til Betuel, sønn til Milka og Nakor, bror åt Abraham. Kvinna eller jenta var uvanlig vakker. Så er det da at det hendte at før han hadde, det hendte før han hadde talet ut. Altså bønnesvaret da forstyrrer hele Abrahams, eller tjeneren her da, si bønn. Svaret kom før da, før han hadde sagt amen. Sånn kan Gud komme, og Gud gjør det. Han som ser, han som vet, Gud hører bønn før. Det står også i Jesajas bokhjerte, i Jesajas 65, vers 24. Da står det på denne måten her. Og det skal hende at før de roper skal jeg svare, medan de ennå taler, skal jeg høre. Sånn, før. Dette der er egentlig et veldig perspektiv på det. Da. Og jeg tenker av og til på det i dette her bladet Evangelisten. Der kommer inn bønneemnet, og det er mennesker som skriver inn bønneemnet, og så er det her bak på baksiden, forbønn. Og så ønsker vi da at leserne, de skal ta disse bønneemner og disse ulike saker og mennesker og ligge der framfor nådens trone. Og på den måten er vi med og løfter og bærer med hverandre. Men det er klart at fra vedkommende skriver dette brevet og setter frimerke på og så videre, før også, ja, det går jo noen dager, og så skal det inn i dette her bladet, det skal trykkes og så sendes ut til posten og B-post og hele greia. Du vet at dette er posten, og det går nok så langt.
Det går egentlig lang tid før det egentlig kommer fram til en leser som leser bønneemnet. Og det er mange ting da som kan ha endret seg også, helt fram til da, for de som ba om forbønn. Men du skal be du. Du skal ta dette der, og i dag, og ligge der fram for Herren, og du skal vite at han hører før du ber. Gud, han har en enorm teknologi. Han er helt suveren. Det er alltid dekning, og det er på en dekning opp på en sånn måte at det også er før du ber. Han hører før, og da må du be. Og så på den måten er du også med, i lag med mange av de andre. Ting kan gjerne være gammelt sånn og så videre, men han hører før du ber. Dette da synes jeg er underlig, og da fortell oss noe om den teknologi Gud er i besittelse til, både med sin dekning og måten å gjøre dette her på, han som hører før. Det er ikke alltid at bønnesvaret kan komme på og komme på en sånn måte da. Det kan være så ymse. I denne anledningen her så ble det skildret på denne måten her sånn. Av og til kan Gud drøye med sitt svar. Men det har ikke noe med at Gud ikke hører, men det har gjerne noe med at andre ting må ligges til rette. Kanskje Gud vil involvere andre mennesker også i forhold til det som har med et bønnesvar å gjøre, og på den måten så får bønnen mye mer både, ja, både bredde og rikere også, på en måte. At ting skal modnes kanskje, før Gud kan komme med sitt svar. Så Gud er så forunderlig slik, for å ligge tingene til rette, for å gjøre det til det barnets beste. Sånn er Herren. Han er den som ser og kan tolke tårer sitt innhold. Han er den som ser og hører sukke. Han er den som hører takk og tilbedelse og lovsang. Om det gjerne ikke er sagt så mange ord. Gud, høyre. Ja, denne her tjeneren her, han fikk vatten. Og Rebekka, hun sier da, jeg kan også gi kamelene dine vatten. Visste hun helt at hva hun, det gjorde nok helt sikkert, vet du hvor mye en kamel drikker? Det er helt enorme mengder med vatten. En kamel han kan drikke opp i 150 liter, han er bare i en slurp. Er han tørst, så er det sånne mengder den kamelen kan svelge unna. Om ikke det er mellom 100 og 150. Det har vært mange bøtter med vatten da. Det kan ikke være mer enn en 10 liters bøtte å putte ned i denne brønnen der. Skulle det være mer, så ble jo bøtte alt for tung. Men hun gjør det. For også å gi kamelene vatten. Da forteller denne her tjeneren oppgaven sin, og oppdragen har. Han går bort til en av disse her kamelene, og åpner opp disse her sekkene sine, og finner armbånd og smykke til Rebekka. Rebekka sier, du må være med meg hjem. Og sånn går disse da to hjem til der Rebekka bodde. Og der får kamelene mat, og også denne tjeneren. Det har vært sett fram, sant? Karbonade og speilegg og alt sånne ting. Men da sier denne tjeneren da at du, jeg kan ikke ete før jeg har børet fram ærene mitt. Og så forteller denne tjeneren en gang til oppgaver om Abraham, om Isak, om tingene der hjemme. Så forteller han disse tingene på nytt. Men jeg kan ikke ete dette her måltidet før jeg har børet fram mitt æren. Og da står her i vers 33. Nei, jeg kan ikke ete før jeg har børet fram ærene mitt. Så forteller tjeneren. Og dette der er også noe av de samme ordene som Jesus sier.
når han heldt nattverden. Jeg skal ikke ete av denne frukta for vintreet før jeg drikk den på ny. Før den dagen jeg drikk henne på ny med dykk i rike åt far min. Det er noe Jesus ikke gjør før. Han sa jo da at jeg går bort for å gjøre i stand en stad og dykk. Og når jeg har gått bort, det er en oppgave som han har. Men jeg skal ikke drikke denne frukta for vintreet før jeg drikker henne på ny sammen med dykk i rike åt far min. Sånn sa Jesus da, og så er vi i denne ventetida da. Når vi leser denne skildringen her, og veldig mange sånne fortellinger med Abraham da, så er det egentlig mange ting som peker fram på Jesus, veldig klart og tydelig, også i denne fortellingen. Du kan gå også til kapittel 22 der i første Mosebok, så finner du også akkurat det samme. Hele treenigheten er på en måte omtalt, det ligger i teksten der, og med det perspektivet så åpner også bibelfortellingene også. Det er ikke bare en bibelfortelling, det er mye mer enn en bibelfortelling. Og derfor er også fortellingen levende og aktuell. Og den taler også midt inn i en sånn torsdag formiddag, også her på Framnes. Lærdommer og sanninger som vi kan dra nytte til, og lærdom til da. I første Mosebok 22, da har du denne skildringen med når Gud setter Abraham på prøve. Ta gutten din, den eneste du har, han som du har så kjær. Og reiser til Morialandet og så videre. Du kjenner skildringen der da. Og det er der du også har Isak og Abraham gående både med veden og med elden. Og da sier jo han har Isak til faren sin, du, for her er jo elden og veden. Men hvor er lammet til brennofferet? Og faren og Abraham han svarer sånn, Gud vil selv se seg ut lammet til brennofferet. Så gikk de to sammen, står det. Ja, Gud selv vil se seg ut lammet. Og dette ligger der på en måte gjennom hele, ja, ifra kapittel 22 der i første Mosebok, og her frem til Johannes evangeliet kapittel 1. Hvor er lammet? Og der Johannes peker på Jesus og sier, «Sjå, der er Guds lam som bærer verdens synd.» Og så er det bildene og forbildene, profetiene som ligger der og peker frem på han som skal komme. Gud vil selv se seg ut lammet. Og når du leser disse fortellingene her, og vet også da at alt som før er skrevet, skrevet oss til lærdom, så ser vi evangeliet. Det er ikke bare i Johannes 3,16 du har den vestlige bibelen, men du har det også i 1. Mosebok 22, vers 2. Ta gutten din, den eneste du har, han som du har så kjær, for så elsker Gud være, at han gav sønnen sin, den enbårne, på nynorsken. Og da offeret som ble lagt frem, det var som et brennoffer. Og staden det ble gjort på, det var da på Moriafjellet. Parallellene sånn da, så ser vi alle som er involverte, hele himmelen som forteller disse tingene her, en frelse som er tilrettelagt for oss alle. Og sånn er det også i kapittel 24 her når vi leser, med tanke på denne her tjeneren som da skal ta løst og finne en kone til denne her Isak, om Abraham som ber tjeneren om å gjøre det. Og her ser vi også det som har med den heilage andes gjerning. Vi ser faderen, og vi ser sonen med tanke på Isak her, løftesonen som han også er omtalt. Her er parallellene egentlig så rikt, og de streker unna den ene streken etter den andre for å løfte fram disse forbildene. Så gjør vi oss kjent med både bibelfortellingene og Guds vitnesbyrd som han har lagt ned i disse skildringene da. Når vi er sånn her i Bibelen og gjør oss kjent med bibelhistorien og sånt, for denne her tjeneren, han måtte jo reise ut fra Israels land, også til Ur i Kaldea og dette her. Og veldig mye av bibelfortellingene sånn, da er jo i Israel. Du har disse her på
patriarkene, og du har dommertiden og kongetiden og alle disse profeterne og sånt da. Jesus sitt komme og hans virke der i Galilea og Israel og sant, Jerusalem og Jesus sin korsfestelse og hans oppstandelse. Og så kommer vi da til apostelgjerningene, sant? Da får på en måte disse tingene mye bredere perspektiv. Det går utenom Israels landegrense på en måte da. Det har vært flere mennesker involverte plutselig. Og dette da skapte også litt sånne der spenninger også da. Er det ikke bare jødene eller Israel eller sånn da? Men plutselig så kom hedningene på banen, de som ikke var jøder da. Og Paulus han vet jo kallet for hedningene sin apostel. Og så diskuterer de dette der på dette her kirkemøtet der i Jerusalem da. Hva er det som skjer? Vet du hva de sier der? Du finner dette her i apostelgjerningene 15 der da. Der er de samlet her, og så skriver de bøkene sine, det er jo referater, og da referatet står også her i apostelgjerningene 15. Og da står det for eksempel sånn i vers 14 da. Der står det at Simon, vi kunne lese mer da, men akkurat der dette der er sanninger der, Simon har fortalt oss hvordan Gud for først av sørgde for å ta seg ut et folk for sitt navn mellom hedningene. Ja, Gud har noe på agendaen nå da. Han har en plan, og Gud han vil ta seg ut et folk av hedninger for sitt navn. Og det er ikke noe med at Gud har sett strek over Israel og jøderne på den måten der da. Men det er noe med hans oppgave eller hans prioritering eller hva det en skal si der da. Han tek seg ut et folk av hedninger. Og dette folket det er Guds menighet. Det er den frelste skare. Det er alle de som tar imot Jesus som sin frelser, både jøden og hedningen. Og vi lever på en måte i fortsettelsen til apostelgjerningene enda. Om ikke vi er de første kristne, så er vi de siste kristne. Og Gud, han har dette her på blokket si. Han tar seg ut et folk av hedninger for sitt navn. Og dette folket, vært også ofte omtalt, eller ja, dette bildet da, som et folk som er Jesu brud. Og dette finner vi også i mange ganger til sangene våre som vi synger, også i den gjennomgangssangen som vi har her på Framnes dette året, Jesus alene. Der er også bildet og sanningene brukt, dette med brud og med brudgom. Og han har Paulus, han bruker jo det også. I 2. Korinterbrev, da sier han det på denne måten her, og i kapittel 11, også i vers 2. Og så sier han, «Jeg har da trulova dykk med en mann for å stille i rein møy framfor Kristus.» Så tar han etter det, sånn, med forlovelse, en mann framfor, en rein møy framfor Kristus. Og når vi da leser frem i Johannes oppenbaring, så kan vi lese om lammets bryllup. Og da finner vi at dette der med bruden. Et vers der kan vi lese i oppenbaringen 19, også vers 7 da. Om nå skal lammet holde bryllup, og brura har budd seg, og det gjeve henne å kle seg i rent skinnende fint lin. Det har du på en måte, og det er noe til dette her som er også andens oppgave i dag da. Akkurat som denne tjeneren til Abraham skulle finne en kone til Isak og teke ut på denne reisa og skal presentere og fortelle om denne her Isak og heimen. Vi kan jo gjerne sitte der eller se denne Abraham eller denne tjeneren da, der han sitter med denne brønnen her. Hvorfor er du så rastløs? Hva er det som planer du har? Hva er det du har å fortelle? Hva er oppgaven din? Jeg skal finne en kone til Isak. Oppgaven, han som har gjevet med denne oppgaven, det er Abraham. Min Herre, sånn. Og så er det da han som har dette her, og skal da fortelle disse tingene her. Sånn er det også med den heilage ande. Og Jesus han sier da på denne måten her, vi kan lese det i Johannes evangeliet, i kapittel 15,
Og så i vers 26, da står det på denne måten her, da Jesus forteller om talsmannen. Når talsmannen kjem, han som jeg skal sende, dykk fra Faderen, sanningsanden, han som går ut fra Faderen, da skal han vitne om meg. Så det som er andens oppgave, og det som er med denne tjenerens oppgave, han får ikke rundt og fortalt om seg selv, og hvor lenge han hadde vært Abraham, og alle fordelene han hadde, og så, men det var ikke sånn. Han fortalte om Isak. Da var tjenester. Og sånn er det også med den hellige ande. Han fokuserer ikke på seg selv, men han skal vitne om meg. Da er Jesus alene, Jesus fokusert, er det som er andens varemerke. Det står også, hvis vi går tilbake til 1. Mosebok 24, da, og så i vers 36, da står det på denne måten at Sara, kona åt Herren min, har på sine gamle dager født han en son, og til han vil han gi all eiendommen sin. Og det samme leser vi også om Jesus. Han har alt. Alt er skapt ved han. Alt står ved lag ved han. Han opprettholder alt. Og det står også i Kolosserbrevet 1, og det står i vers 19 der, at det var Guds vilje å la hele fullnaden sin bo i han. Sånn står det om hele, sånn er Jesus, han er rik. For en frelser jeg får lov til å tilhøre. Ja, og det står også at denne her tjeneren, han, det var ikke bedre, sånn at armbånd han plukket fram for de der kamelene sine. Men det står også, når de er der og fortalte, så står det i vers 53 da. Så tok tjeneren fram sølvsmykke og gullsmykke og klede og gav til Rebekka. Skjer, Rebekka, denne må du prøve. Denne er fin på deg. Og så gav han Rebekka gåve. Og det samme leser vi også om den hellige ande. Han gir også gave. Det står her i 1. Korinterbrev, kapittel 12, og så i vers 11 der. Da står det at anden, alt dette verker den ene og same anden, som deler ut til hver enskild ettersom han vil. Så kommer han med sine gåver. Gåver til tjenester, til ulike tjenester, gåver til kraft, gåver til utrustning. Ja, og i den enkelte oppgaven, hva den måtte være, og i hverdagen vår. Alt ettersom han vil. Så får denne tjeneren der og plukker fram disse gåvene da. Vi kan også lese noe annet som denne tjeneren sa til Rebekka. Og da står her i vers 60. Og der står det sånn at «Gjev etter de må ta i eige portene åt fiendene dine.» Det har jeg sagt. Og vi kjenner de ordene at ifra de ordene som Jesus sa til Peter. Peter kommer med disse ordene her, du er Messias, den levende Guds son. Og da sier Jesus disse ordene her at, ja, det finner jeg i Matteus 16. På dette berget vil jeg bygge min kyrkja, og portene til dødsriket skal ikke få makt over henne. Så det som tjeneren sier da, Jesus han sa noe til det samme om og til si kyrkja da. Og da kan Jesus si, for det er han som har nøkkelmakten. Det er han som sa disse ordene her, vær ikke redd, jeg er den første og den siste og den levende. Jeg var død og sjå, jeg lever i all leve, og jeg har nøklene til døden og dødsriket. Ja, Jesus lik da, så portene til dødsriket skal ikke få makt over henne da. Ja,
Jeg vil bare lese de versene som står her til, i det siste delen til dette kapitlet i 1. Mosebok 24. Og da står det i vers 63. Ved kveldstid gikk Isak ute på marsjet for å ha seg en stille stund. Da han så opp hvert han var, kameler som kom. Rebekka så opp, og da fikk hun øye på Isak, skunda hun seg og steg ned til kamelen. Og hun sa til tjeneren, «Hvem er den mannen som kommer i møte med oss på marsjet?» Tjeneren sa, «Det er Herren min.» Da tok hun sløret og løgnet anletet. Tjeneren fortalte så Isak alt det han hadde gjort. Så førte Isak Rebekka henne inn i teltet til mor si, Sara. Hun var kone hans, og han hadde henne kjær. Slik fant Isak trøst i sorga etter mor si. Så er det da veistykket disse både tjeneren og Rebekka går, helt til de møter hun møter sin brudgom, Isak. Og sånn er også vår vandring i dag som Guds folk. Vi har fått innbydelsen og kallet. Vi har tatt imot dette som gåvene som Herren han har å gi. Klærne og frelsestrakte og alt i sammen som vi hørte også i forrige time. Og anden med sin oppgave vil virke både i oss og ved oss og gjennom oss. Med sine gåver til utrustning. Ja, der han vittner om meg, om denne, ja, han er rik. Det er den ene godbiten etter den andre han meddeler oss i vår hverdag, som får en enda større frelser og kan bringe han enda mer takk og tilbedelse. Jesus er stor, Jesus er rik. Det går liksom ikke tomt der ute på det der kamelene. Og gaver han har og gir, av sanninger han har til berikelse for vandringer videre. Og en dag så får vi se han sånn som han er. Med et bydende rop og med overgangens røst og med Guds basun. Og de døde Kristus skal først oppstå, og deretter skal vi sammen med deg rykkes opp, ikke opp i lufta for å møte Herren. Og så skal vi alltid være sammen med Herren. Trøste hverandre med disse ordene. Han som skal omskape vår fornedringslekam og gjøre det likt med herligdomslekamen sin, med den kraft han har til å legge alle ting unna seg. Det har vært et forunderlig møte å få møte Jesus, min frelser, min konge, min venn. Han som jeg har hørt så mye om, lært og kjenner. Han som anden har vært virksom på sin forunderlige måte. Da. Han har jo aldri fokusert på seg selv, men bare på sonen. Og så er det jo litt løye da at han førte Isak, sant? Han førte Rebekka inn i teltet åt mor si. Hvorfor da da? Hadde han ikke et eget telt, han har Isak? Jeg hadde jo hørt at han var så rik og alt sånne ting, og så inn i teltet åt mor si. Er det ikke noe med de sanningene som på en måte er også under vandringen da? Kanskje han og Isaken ville fortelle, og inn i teltet, her er sikkert mye familiebilder og ulike begivenheter som han hadde fortalt om familien sin og slektet. Men sånn er det også med da å være et Guds barn under vandringen. Vi er ofte inn i teltet til Sara. Vi er ofte inn i bibelfortellingene, inn i Israels historie. Det er jo her vi leser, det er jo kjelder, det er jo dokumentasjon, her er det Guds vittnesbyrd. Og når vi leser disse fortellingene, så gjør vi oss kjent med Israels historie og det ene tingen og etter den andre da. Sånn. Og derfor er det da å være en kristen, du bærer med deg også en sånn, jødisk identitet på en måte. Du bærer det med deg. Inn i teltet åt mors, ja det er bibelfortellingene, og du er der i Galilea, og du er blant dette folket, og i disse land, eller landet og omgivelsene da. Og hun sa da jo, hun der Rutt, hun var jo ingen jøde, men hun sa da til svigermoren sin, at ditt folk er mitt folk, og din Gud
er min Gud. Så er det noe av det samme da. Vi bærer med oss denne identiteten og denne tilhørigheten til dette folket og landet. For vi er ofte inne i dette teltet og Sara i bibelfortellingene i dette landet og folket. Men du, det skal også være sånn at når Jesus kommer igjen innatt på verdensarenaen, og det finner jeg da i profeten Zakarias 14, også i vers 5 og 6, der, at når Jesus kommer, da skal Herre min Gud komme, og alle heilage med deg, min Gud. Hvem er alle disse heilage? Sant? Altså, hvem? Det er kongen som kommer, han kommer innatt på verdensarenaen. Og det er også skildret i Lukas evangeliet 12, og vers 36, der det skildrer denne setningen at om brudgommen som kommer hjem fra bryllupet, det står sånn, og at brudgommen kommer hjem. Hva betyr dette da? I dag ser vi at jøden kommer hjem til landet, til åt Abraham som Gud gav patriarkene da. En dag vil kongen komme, han også skal hjem. Jesus Messias, han kommer sammen med sine heilage. Han kommer hjem ifra bryllupet. Jeg vil tro at han da har bruden med seg. Hun som har kledd seg i det rene, fine line. Hun som har vært her i tida. Hun som har vært under tjenerens behandling og pleie og omsorg. Og nå har disse møttes. Du er innbrutt til bryllup i himlen. Det er du som skal være hans brud. Det er du som er dette folket han tar seg ut, nettopp for å være dette brudefolket. Ja, jeg har jo trolovet deg med en mann for å stille en ren vei framfor Kristus. Og det, så det er dette som er vandring av målet. Vi skal hjem og se denne vår brudgomme venn. Og så er det begivenhet også videre, nettopp på dette der da. Kan da være det jo nesten sånn når han kommer att og kommer med bruden og ja, vi skal jo alltid være sammen med han i teltet Sara, eller Israels land, det som omgivelsene. Her er det mye spennende profetmateriale som ligger der. Men jeg tror det er sanninger som Herren han våker over og vil sette i verk i sin tid. Jeg synes det er forunderlig og spennende. Jeg synes det er rikt. Og det å være et Guds barn, nettopp på grunn av at Jesus, han er stor og rik. Er du i følge? Kom og vær med. Tiden den går så kjapt, men jeg har spurt Edvin og Even om de kan ta en sang.